Det er mye vekster opp i fjellet, så kan man jo gjøre en sleng inn i landet her, da. På bygger og inn til kampene i folkene. Ja, den her veien er veldig fin. I dag? Men, I stedet for å vente at hadde... Samles vi oppe ved bensinstasjonen uansett her? Ja. Så går det sammen ikke bare ingen som kan ta av røpten. Så legger vi opp med den. Jeg har lyst til det, men jeg skal se om det går fint. Jeg lover å vite hvis det er sånn. Da vet vi alle der oppe. Eller etterpå så er det bare styrke. Vi samler det også. Ja. Vi samler alle det. Noen tar av det. Dere som drar inn og kan bruke det om noe lenger tid. Ja, men vi samler alle det. Nei, og så deler vi der eventuelt. Ser du 100 meter av veien, sånn cirka, du fyller igjen. Ja, ja, det er mot Soler, ja. Og så kjører du til akvadukten, så ser du 100 meter nedover mot Sakolobre, og så kan du se langt der oppe, veien over mot Soler. Ja. Ja, for du har et par hundre høyre meter, 250 meter. Du ser ikke noe mer av oss. Du ser vel den der til Sakolobre går sånn og sånn over. Den går ned først, og så ser du han kommer opp igjen på berget bortpå. Den går til Sakolobre. Ja. Den som går til Søyer, den går opp, bare opp, og så går den i en tunnel, og så ser du ikke mer på den. Da kommer den opp til den sjøen. Ja, ja, riktig. Ja, det er det. Så du ser ikke mer til. Så. Ja, for. Du kommer ut her, ja. Krysset her. Ja. Da mener jeg at den der, når du kommer hit, så er det ut på bakken ned til Sakolobre. Der nede. Ja, ikke mer. Det er nede på bakken, så er det opp igjen her, på en rygg her. Ok, ja. Dette er det høyeste punktet. Ja, vel, for jeg har sett den her, ser du jo. Nei, ikke fra her. Da, jo, den må være den du ser. Nei, for den går i en tunnel der. Ok, ja vel. Så du ser ikke noe mer av den veien. Ok, så der det vi ser kommer... Så det du ser, det er den, der han går over ryggen her, den står på lovra. Ok. Ok. Så det er den som går ned her, så må du opp igjen. Ja, må du opp igjen der, ja, og ja. Så ned. Ok. Mm. Jeg tror alltid tror at det vi ser er de som kjører, kommer full og flatt og soler. Nei. Nei, det ser du ikke noe mer av, for den går rett i en tunnel. Da er det ganske høyt opp, da er det ganske høyt opp, da er det ganske høyt opp, da er det stupet her mot Sakolobre. Ja, 400. Ja. Nei, Oskar, skal vi sette kursen? Klar? Hva? Jeg setter kursen. Tiden går her.